Axel og Sam Horror Show! Yeah! Det er en glede for meg å kunne klare å fylle ut onsdagskvelden for dere der hjemme, og for dere her i dag med alt det svavapratet jeg skal komme med. For her skal det bli mye, mye svava. Først! Yeah! Først så må vi begynne der hvor vi begynner. Vi begynner nemlig med A. Og det var at i Norge så har det vært en istid, og før den istiden så var det et plenfolk som regjerte i Norge. Og etter den istiden så var det igjen et nytt plenfolk som regjerte. Og i det plenfolket så var det en loge som tok helt av for alle de gartnerne som vokste opp. Det vokste opp gartnere! Og hvem? Hvem er det som kommer her? Hvem tror dere det er? Mine damer og herrer, jeg er Alex Rosén. La meg presentere Gartnerlosjen! At han er unormal. Han kom død i kjelleren. I handen holdt han en linjal. Takk for det, og takk for at som forvasket mange har møtt opp her i kveld. Vi er som sagt Gartnerdosten fra Israel. Nei, bare tulla. Nei, det var hyggelig at så mange kunne komme, og til dere der hjemme så husk på at ikke skru av TV-en enda, for det kommer masse fin stoff på de andre kanalene etterpå. Vi kan blant annet nevne vår verste år, et hyggelig og morsomt komisjon på TV3. Og etter det, på samme kanal, så kommer da Saturday Night Live, et tullet veldig artig forståelig program da, det er jo ikke noe. Det er ikke noe jubel om, men det er ordentlig, det er jo ikke sant, så det at for... Det er Lars. Skal vi se. Skyr, klump, klatt. Skyr, skyr, klump, klatt. Skyr, klump, klatt, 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 skyr, klump, klatt. Og så baklengs. Klatt, klump, skyr, klatt, klatt, klump, skyr, og litt rart. Klump, skyr, klump, klatt, klatt, skyr, klump, klatt. Take me for a ride. We must be high, my dear man.
had tits like Cinderella. We lay down on the grass, and I drove like a harlot, she said. I want to go home, that's a begynner å bli farlig, she said. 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 Is it my penis? Jeg må fortelle litt om ferien mens jeg på TV. Vi på ferie nå, skjønner vi alle I bandet sammen. Og så har vi vært I Israel, ikke sant? Home of appelsinene. Vi var på kibbutz. Så lærte vi en sånn plukke appelsinsang. Ja. Noe tilsvarende sånn gospel plukke bomull. Ja. Og den heter Dulme Dalme. Og det det han, Lars, som skal begynne. Ja, det kan jeg godt gjøre. Ja. En liten sang som jeg har skrevet selv det handler om hvor inderlig forferdelig det å våkne opp en morgen og ikke ha noen klær skulle ut og handle frykt av til gaten dagen. Så
Skal vi spille en låt fra siste plata vår som lagd. Og det en låt som som heter Nye, og grunnen til at den var så innmari ny når vi lagde den for 5 år siden. Thank you.
follow the rich we can do. Stakkars lille Jon, har glemt å pusse inn tenerom. Men han står opp på natten og gjør det likevel. Stakkars lille Jon, har glemt å pusse inn tenerom. Men han står opp på natten og gjør det likevel. Vi er i butikken, som alltid vil ha sennep. Skriker at hun vil ha mer, men da gir meg det fullt. Down i butikken, vil ha sennep. Skriker at hun vil ha mer, men da gir meg det fullt. Slik er det, slik var det, slik blir det. Det sies at det ikke er noen forskjell på Frimurlosjen og Gartnerlosjen. Det skal vi nå få høre om det er noe forskjell på. Hallo gutter, stig inn, hopp inn, kom inn i flygelet mitt her. Her har jeg nemlig bare satt opp mitt hovedflygel. Det er fullt av mange morsomme toner i det flygelet. Nå, hvordan gikk dette der? Det gikk kjempebra. Publikum var med fra første stund. Gjorde det? Jeg synes det var gøy å spille for så mange elleville fans også på TV. Og det sitter folk i Karmøy og ser på, det synes jeg litt artig. Ja, det ordentlig artig, og det det vel der ute, ute i landet. Men hva egentlig forskjellen på Frimurlosjen og Gartnerlosjen? Det tradisjonene først og fremst, vi har holdt på i mange år nå. Vi begynte i fjor, så begynte vi å spille litt sånn rock-pop-orientert musikk, og Frimurlosjen, ja. Frimurlosjen er jo kanskje, dere har jo noen av de samme sedvanene som Frimurlosjen. Dere kveler høner på scenen og smører dere selv inn i barberskom. Det er alltid, eller er det krem? Det er alltid gøy å være på TV. Særlig da sammen med Alex i jul. Gærne Alex i jul, det er meg, ja, ja. Ja, og du er gærne. Ja, jeg er gærne Kristoffer Tylden, jeg da, fra Gartlorsen, som spilte her. Ja, dette her var ordentlig galt, og jeg tror det at vi skal bryte enda flere grenser utover nå. Og akkurat nå så skal vi få se en liten pike som er fantastisk, og som er nyambassadøren over hele verden. Mine damer og herrer, Stella Getz.